Dagen min i dag, stod opp klart på fire, gikk kardioen min fra 4 til 5. Heim, spiste og lagde mat for resten av dagen, treningen klokka 7. Så skal vi jobbe etterpå, og så selskap i kveld. Altså, fysikken har jo alt å si, men det har jo veldig med seg hvis du bærer deg på scenen. Så hvis du ikke kan poseringene, så trenger du egentlig ikke gå på scenen, så trener poseringene veldig viktig. Skal du smile eller ikke? Ja, jeg skal egentlig smile. Det er det jeg hører mest på. Skal du fortsette med fitness? For å se hvordan konkurrensen går. Det blir jo først og fremst quiz. Altså, hvis formen min ikke har noen ting på scenen å gjøre, så selvfølgelig gidder jeg ikke gjøre det igjen. Men målet blir jo å stille igjen. For det har jo gitt mer smak. Ingen tvil om det.